Visste du at Magnus Lagabøtes landslov gjorde det lov for fattige folk å stjele? Det vil si, de kunne ikke stjele hva de ville, når de ville. Men ifølge landsloven så var det sånn at hvis du var sulten, arbeidsufør, eller hadde prøvd å skaffe deg arbeid uten å få det, ja, da kunne du ikke straffes om du stjal mat til deg og familien din. Den lovgivningen, den var kanskje det mest radikale grepet du så i hele landsloven den gangen i middelalderen. Og foran oss her, så er lovboka som gjaldt før landsloven. Dette er Rattsøyboka, og den inneholder Gulatingsloven. Før vi fikk landsloven i Norge, hadde vi fire sånne lovbøker. Fire landskapslover for Gulating, Borgarting, Frostating og Eidsivating. Hvis du kikker den boka her, Gulatingsloven, så vil du se at noen av de tingene som står her, de strekker seg altså helt tilbake til 800-tallet. Og i denne Gulatingsloven så er hevn et ekstremt viktig motiv. Som vi kjenner fra fortellingen fra vikingtida. Hvis noen gjør deg noe gale, hvis noen dreper noen i din familie, ja, da får du drepe noen tilbake igjen. Det ligger som rettsprinsipp i de gamle tinglovene. Og i tillegg er det da sånn at du kan steines, torves eller henges hvis du stjeler noe. Ja, en tjuv kan faktisk drepes på stedet. Og det er noe som forsvinner med landsloven. Det endrer en grunnleggende rettsprinsipp, kan du si. Fordi at med landsloven så sies det altså at hevn, det skal ikke være en del av lovgivningen. Og den sier altså at tjuver har på en måte en slags menneskerett til å stjele. Fordi at du trenger mat, de skal ikke straffes som andre tjuver. Det er radikalt nytt. Men så er det også noen ting i denne boka her, Rattsøyboka, altså Gulatingsloven, som vil være ganske kjent for oss i dag. For samtidig som middelalderen er fremmed og langt vekk, og vikingtiden enda lenger vekk, så er det altså i denne boka du vil finne reguleringer av allmenningen, som vi bruker i dag fortsatt når vi plukker bær i skogen, eller sopp, eller når vi fisker fjordene fritt i Norge, eller odel, som et viktig prinsipp når gårder skifter eier i Norge fortsatt. Det er også nedskrevet her, og spenner altså tilbake til vikingtida. Så hvis du leser denne boka her, så vil du finne både det du har felles med menneskene som levde for 1100 år siden i Norge, og det som er ulikt. Og blant det mest ulike er retten til hevn, og det at tjuver som er sultne, ikke lenger kan henges eller drepes på stedet. For middelalderen, det var en veldig brutale tid, men landsloven, den gjorde han mindre brutale.